Ja, altså vi søker da om lån på cirka 3 millioner da til en... Cirka 3 millioner. Ja, riktig. En, ja. Tomannsbolig da. Tomannsbolig, ja. Har dere vært ute og kikket på noe? Så det er jo ikke, det er jo egentlig ikke vi som søker på lån her. Det er jo Berit primært da. Ja, det er, ja, det er, ja, altså det er du, du alene som skal søke om lånet. Ja, vi kan godt gjøre det sånn også. Ja, ok. Men da er det på en måte du som skal stå, så dere er sammen, dere? Ja, vi skal nå flytte inn i en tomannsbolig som vi har sett. Hun spurte om vi var sammen. Jeg føler ikke helt at vi er sammen, da. Nei vel? Nei? Hva? Hva? Ja, sammen, ja. Men, altså, det skjønte jeg ikke. Nei, ok. At vi ikke er sammen? Altså, jeg er jo sammen med en annen dame. Det må jo bli slutt med hun først, før hjem til flytter sammen med Berit. Ja, ja, det får, ja, men det blir dere sikkert, det blir dere sikkert enige, men det vi kan gjøre her... Ja, men bare her, vent litt noen minutter, Anne. Vi skulle nå flytte inn i en tomannsbolig, Jan-Erik. Da skulle du slutte med de andre damene. Det sa du jo. Ja, det er jo klart det. Altså, jeg kan jo, ja, men jeg må bare se litt, for jeg har litt forskjellige dameprosjekter på gang. Ja, ja, ok. Men det blir dere sikkert litt enige om, hvordan dere skal ordne det. Altså, hvis vi skal flytte inn og bli et samboerpar, så kan jo ikke han drive rundt og fære rundt med andre damer, eller kan du... Ja, nei, det er jo sånn som dere må bli enige om, rett og slett. Ja, vi blir enige om det, når du bare sier noe. Vi blir enige om at jeg kan gjøre det. Ja, men altså, han har gjort det før. Jeg er enige der, det merker jeg. Ja, visst er vi vel det. Nei, men jeg tenkte på, nå er det vel lån vi skulle snakke om, var det ikke det da? Bare noe i form så han hatt kontakt med Trine, hørte han snakket med. Ja, riktig. Han snakket med, du hadde Julie på tråden. Ja. Og du hadde også Amanda. Du hadde også Amanda, jeg hørte det. Du tekstet med Amanda. Hei Amanda, vi ses i kveld. Ja. Denne kverna, hører jeg. Berit skal på klubb. Jeg er klar. Jeg leste tekstene. Ja, ja, riktig. Og Berit, du har flyttet sammen med det der. Så det er for det som jeg kan hjelpe dere med nå. Det som er saken er jo at Berit er gravid. Ja, riktig, ja, ja. Da har jeg valgt å ta ansvar, at vi kan flytte sammen. Ja, ja, men det høres så bra ut. Ja, ja. Jeg sitter med øm i bryst her, mens du tekster med Amanda. Ja, ja. Jeg skjønner ikke. Ja. Det er... Jeg kommer aldri til å gi... Kan du bare ta litt mer om... Jeg kommer aldri til å gi opp mine veninner, selv om jeg flytter sammen med Berit. Det er det som er mitt... Ja. Ja, jeg skjønner. Ja, det er... Det er vel for at mine bryster ikke er gode nok, for jeg er sikker på det. Ja, men altså, jeg føler det er mye som ikke er liksom... Det er bare fordi at det er jo derfor. Det er, ikke sant? Det er jo mye som er litt uavklart her, føler jeg. Du har nesten ikke bryster. Jo, men det er bare derfor. Det er det at, jo da, det er det. Her er det. Ja. Det er veldig flaut for deg at du ikke har bryster. Jo, men sånn er det nå, da. Ja. Så ble jeg i hvert fall gravid, da. Der ligger med brystene. Ja, og sånn står noe sakket. Ja. Ja, nei, Sånn er det om det, altså. Ja, ja. Nei, ja. Grusomt fort, altså. Mm-hmm. Ok. Ja. Men 3,2 millioner, hva er utgangspunktet for det? Hvis det er du bare som skal låne, er det sånn? Berit da, som skal låne penger. Ja, akkurat, riktig. Ja, ja, men da får vi ta utgangspunkt i Berit da, og hennes situasjon. Så det... hva skal jeg si for noe? Hvor er det du... Jeg må vite litt om inntekten din. Ja, det er din. Hva? Inntekt på? Ja, hvor du jobber og hva slags inntekt du har. Er det... Du må jo si hva du skal tjene, da. Jo... Ja, jeg tjener godt. Ja. Jeg jobber som personalsjef. Ja, personalsjef, ja. Så jeg har en 1,3 i året. 1,3 i året, ja. Ja. Cirka 1,3. Ja. Ja. Så det er ikke noe problem. Det låner, det går fint, altså. Ja, riktig. Du mener det. Men har dere en bolig fra tidligere? Ja, så har jeg en bolig også. Ja. En leilighet som er verdt kanskje 2-3 millioner. Ja, jeg skjønner. Jeg er ikke så opptatt av lån. Nei, vi trenger ikke lån. Nei. Vi har en leilighet som er nedbetalt, så vi trenger ikke noe lån her. Nei, akkurat. Hva skylder vi deg for timen ellers? Nei da, det koster ingenting det. Det gjør det ikke. Er ikke du psykolog da? Psykolog? Nei, jeg er lånekonsulent da.